var vi nordmenn som skippet disse jødene til kaia. Og de jødene i gåseøyne, det var jo nordmenn. Det var jo folk som var født og oppvokst i Norge, som snakket norsk, gikk på norsk skole. Det sies jo at seierherrene skriver historien. I så fall så var jødene definitivt ikke seierherrer etter 2. verdenskrig. Den 26. november 1942 så ble alle norske jøder arrestert og kjørt ned til kaia. Av de ca. 2100 jødene som levde i Norge da krigen brøt ut, så var det over 770 som ble drept. Og ca. 530 som ble sendt på det skipet her. Nesten ingen av de kom levende tilbake. I 1992 var det 50-årsmarkeringen for mordet på Europas jøder. Og der skulle det være et bilde fra hvert land. Og det fantes fra alle land i 1992, utenom Norge. Det var det en norsk journalist som så. Så begynte hun å skrive om det i Aftenposten, og til slutt fikk hun en telefon fra en gammel mann, Georg W. Fossum, som sa at jeg har noe som kanskje kan interessere deg. Han fikk stukket i seg dette kameraet, som det er bildet her, med en film inni. Det er tre bilder som viser båten. Det er ett som viser gjerdet og Donau bak. Det har jeg nesten ikke sett publisert før. Og så neste bilde så har han stukket kameraet gjennom gjerdet, sånn at du ikke ser gjerdet lenger. Og der ser man Donau ligge til havn, og man ser noen biler som sannsynligvis er brukt til å transportere de pågrepne norske jødene. Og så er det dette ene som viser Donau på vei ut, og en menneskemengde i forgrunnen. Om du tenker at dette er pårørende, familie, eller andre som er dypt berørt av det, eller om det bare er skuelystne, eller om det er overgriperne selv som står i forgrunnen, det er tvetydig. At det er hjemmefrontens bilde, det er sikkert. Det var de som skaffet filmen, det var de som hadde system for det, og Georg W. Fossum var en samvittighetsfull operatør i det systemet. Han skulle levere den filmen til en kurer som skulle smugle den over til Sverige. I dette tilfellet ble kureren kompromittert, så han måtte rømme. Og da hadde ikke Fossum noen andre kontakter. Så han ble sittende med den filmen hjemme hos seg. Ufremkalt, fordi det var en stor risiko for han å ha de bildene. Fotografiet ble altså fotografert 26. november 1942. Filmen ble liggende ufremkalt til etter krigen, og ikke publisert før i 1994. Dette her er jo et utrolig brutalt vitnesbyrd på hva som skjer når vi begynner å tenke på hverandre som folkegrupper, og begynner å ta fra folk sin menneskelighet, og begynner å bruke hatretorikk. Endestasjonen for hatretorikk er Auschwitz.